virker jævla stressa han fyren der, altså. Ja, han blir mer stressa. Det er jo klart, det er bare dårlige bilder, liksom. Det er liksom kunsten jeg har på dette sjukehuset her. Ja. Det er fin kunst, da. Hva var den lyden? Dere burde jo ha sprengt den der døra. Men den henger også der. Trancado. Der Ja. kommer, tror Transitt. jeg. Det er kanskje stengt. Ja, det er det. Kan vi krype? En av to. Kan vi krype? Kan vi gå? Kan vi... Jeg roer deg ned nå, da. Gjorde du noe, François? Jeg lukter parfyme av deg. Ja, men jeg har tatt på parfyme. Det her er jo sånn gul... Jeg liker ikke Oi! helt... Oi! Nå er den døra åpen, for å si det sånn. Vi må jo gå inn her. Det er ikke bare at den er åpen, vet du. Man har jo faen meg slengt veggen mellom. Ja, Oi! takk for den. Der er en nøkkel. Hjelp. Vi er bare ut herfra. Tisj. Fy faen, altså. Tiss til. Helvete! Hva Og er så det du klarer du ikke å gjør? løpe. Han klarer ikke å løpe heller, vet du. Han er jo dum i huet, Å, er han du så treg? Jo, nå. Der går jeg fortere nå. Jeg gjør ikke det. der. Det går bare rarere. Det går bare rarere. Du må trykke igjen der. Oi. Hva skjer bak her? Glem på Ja, fornavn, nå. vi veit fortsatt ikke hva som skjer, eller hva som spillet prøver å fortelle oss, men Der kommer 100 meter. Fy faen, altså. Her er det mer. Oi! oi, der var det en. Ok, der er det et eller annet. De henger i taket, der. Koselige bilder, da. Bugs. Jeg vil ikke borti det. Nei, det skjønner jeg godt. Nemo bare. Kan det rulle? Nei, det er liksom begrensa bevegelighet i spillet. Å, fy faen. Hva? Fytti helvete, hva var det? Jævla stor! Fy faen, altså. Jeg vil ikke gå inn til de armene der. Så da går vi ned her, da. Bare der han var skumle mannen gikk. Ja, det er jo Oi! hvertspillet. Skum. Pass på! Ikke skli i drapa. Det Nei. kan være glatt. Oi! Og Er det en skum zombie-jævler, eller? jeg har ikke peiling, jeg. Jeg er så glad i zombie, liksom. Det var bare dørlyden til meg. Nå må du i hvert fall drikke, for vi ble alle tre på den stolen nå. Så vi må Ja. jo faktisk fylle på en shot der. Vi må shottefylle. Og der, men du er ikke gærne dame, altså. Nei. Smiler og sånn. Hun holder sånn humøret Hvorfor oppe. kan ikke hun komme og redde oss? Hun er sikkert møkkredd. Hun sitter og promper i en leilighet på Toru. Det er på Grorud, vet dere kanskje. Og så er det jævla Nokia-greier, da. Cheers. Klokka 12 på natta her, da. Oi, skål. Vi kan bare fylle den opp med en gang, for vi blir nok skremt snart likevel. Det er sant. Tar du bare imot den? Det er greit å være forberedt. På det verste. Vi er speidere, vet Alltid beredt. Alltid beredt. Det er klart. Alltid en beredt av ved siden av senga. Hva sa du da? Alltid en beredt av ved siden av senga. Ja. Du er sikker på at ikke du har lyst til å prøve? Ja, det er jeg helt sikker på. Det Ja. er jeg faktisk 110% sikker på. Nei, men da fortsetter jeg, da. Jeg vil ikke at TV-en skal knekke i to. Nei. Så vil jeg kanskje prøve å sove i natt, da. Nei, jeg tror jeg legger meg i morgen tidlig, faktisk. Ja. Det er lyst her, tror Jeg skal ikke ut og røyke noe mer i dag, tror jeg. Jeg tror ikke jeg gidder å prøve lyst. Faen, altså. Oi. Jesus Christ, hva er det som skjer med dette spillet her? Hvem lager sånne spill, hva for moro skyld?
Folk som liker å Det er noen som liker skremmer. Åssen liker å skremme andre? Ja, det er Nei! Å, jo det. Å, hjelp, hjelp, fy hjelp! Å, faen. herregud. Gå Han vekk, der, gå han vekk. Nei, han blir dampa, han nå. Han kommer mot oss. Det er ikke så jævla kjapp at du gjør noe, da. Hva skal jeg gjøre for noe? Ta bilde av han, eller? Ja, vi skal prøve det. Det hjelper ikke. Hvis du... Ja, nå løper vi nå. Ja. Du løper, ja. Han klarer ikke å løpe. Ouch, ouch. Du fikk ikke drept meg. Ha deg vekk. Ha deg vekk, det spøkes! Ja, eller zombier, hva faen du er. Ja. Stå ikke der og heng. Gå alene og heng. Ikke heng deg der. Ok. Her kommer vi forbi i hvert fall han. Eller det. It. Oi! Hva var det med sånne møbler som bare tar helt av her? Faen, det kunne da, når vi dekka mer flott da. Ja, faen, det var det. Å, fy faen. Blir vi ikke edre nå, så blir vi aldri dreta. Du må ikke si sånn, jeg biter shoten, vet du. Nå svarer jeg av gæren på det ene eller andre veien, tror jeg. Oi, oi, oi. Svarer jeg både feil den ene eller andre veien? Får du bedre på veien en opp, kanskje? Oi, sånn. Hei, hvor det går. Nå er det vår. Ja, men snøen kan bare komme, da. Jeg er ikke ferdig nå. Nei. Det er sterk den 15%, da. Det er kanskje ikke så sterk sånn der alkoholmessig, men det er sterk smak på. Eller mye smak. Veldig ja. Surt. Sjekk her. Da får vi gå videre, da. Santa, det gjør. Det er vel han... Santo, det er svært man. Ja, men Santo er vel han sikkert han Sankt Petersburg eller noe, da. Hva... Det var lurt å gå inn der, liksom. Ikke veldig, altså hvorfor ser du... Kan du bruke den til å lyse? Det er mye stjerne. Å, herregud! Å, fy faen, se på den kule tattoo-fyren der, da. Eller var det en dokke? Vi prøver å snike oss forbi. Nei, jeg er helt bak der. Det er enda flere, da. Så vi bare prøver å snike oss forbi. Ja. Vi prøver. Snike oss forbi, ja. Det er jo en dokke. Der var det plutselig en, vet du. Hjelp! Hvis du går bakken. Ja, gå på bakken. Ouch! Oi, du har 75 blod igjen. Nå er vi snart der. Ja, en til nå, så tror jeg du... Ok. Det var... litt ekkelt. Det er veldig mye dørere. Ja. Veldig mye mørke ganger. Det er rart, ikke? Når det er et horrorspill. Det er sånn der, hva slags spill er dette her, liksom? Det er det. Hvorfor har du skumle ting i et horrorspill? Jeg skjønner det ikke. Nei, det går på han. Hvis grenser. Hva er så snill? Åh, ro deg ned. Det er jo ikke noe å være redd for dette, den bare skriker litt. Nei, men jeg synes det er ekkelt. Der er det noe for meg. Ja, men jeg tror ikke det er enda. Når du står ansikt til ansikt med dem. Nei. Det er sånn der
Hvor må den der dusten se på telefonen hele tida? Ja, han har Nokia, Ja da, han det har fin dame, liksom. Get over it. Vi må gå den veien, da. er jo. Sånn, ja. Du skal faktisk stå foran døra som jeg sikkert skal inn i. Æsj. Ja da, du har fortsatt ei dame. Hva skjedde nå? Der tror jeg det fucka seg helt til. Det tror jeg spiller på også, se. Ja, det var fucked up spill, altså. Dette var jo helt Altså, fucked up. spillet frøys på seg kreft i navlen. Jeg tror vi må ta en pause, så må vi prøve å restarte. Ja.